Herren giver oss nokre bo i Nya testamentet. Ha? Jeg vet at det tåler illa nokre bo. Boen i Ivestein, sier dit. Nokre bo i Nya testamentet, jo. Kærløksboi, sier dit så. Ja. Det han giver oss. Johannes 13, 34. Eit nytt bo gjev I tikkun, at tid elskje hver annan. Og så har vi elska tikkun, at tid òsne elskje hver annan. At tid elskje hver annan. At de elskid hver annan. Ha. Hatt det øyneste å bo I Herren i Nya testamentet? Altså, jeg husker nok det sørsten at Paulus tåsar forskrifter. Forskrifter I 4 Korint 11. Så jeg husker disse tingene I Nya testamentet, det ikke alt bare forskrifter, du vet da? Eller fyrskipene stender her King James, først King James. 4 Korint 11, 2. Nu pryset tykkun brøver at det minnast moin og I öllun luton og halda fyrskipanar som I handa I tykkun ter. Halda fyrskipanar som I handa I tykkun ter. Så sier han, på en av veien, men jeg vil de haft tykkun av vita at høver kvarsmans Kristus og høver kvinnunar mæveren og høver Krists god. Hatt en fyrskipan. Hatt en Guds fyrskipan. Og de tåler det slett ikke. Slett ikke. Ok, og et bo, I Nya testamentet at vi skulle elske hverandre. Men jeg har funnet et annet bo. Og et bo I Nya testamentet. Det da man ikke at høre. Men det et bo. Ikke en fyrskipan, men et bo. Og I Nya testamentet. Ikke øyna fyr, men trutja fyr. Fyra fyr. Jeg kan godt lese der fyr der. Alla fyra. 4 Korint 14, her stendet det etter å bo. 4 Korint 14, fra 34 til 38. Bønt fra mann av gromna der. Lete kvinnor tykkara halda tøgn og I kyrkjunum. Til at det ikke løft tøymun at tala, men tøymun boi at være under lyttene, som øysene lauen sier. Lauen sier det øysene, men her det Paulus som sier dette, og I brevet søgnen til Korint, og at det ui Nya testamentet så der. Og ter vil jeg lære nekran lot, vil jeg lære nekran lot, nekra ting. Let her spyrja søgner ekta menn høyma. Til at det en skam tja kvinnerne tale I kyrkjene. Kvært kom Guds ut fra tikkun, eller kom til tikkara øynans. Nekkar mævur halte seg sjåvan å være en profet, eller andlian, let han virkjenne, at tar loter som skrive til tikkara, bøyene tja herranum. Heter en bo, a commandment, ikke en fyrskipan, ikke en ordinance, som det stender I King James 4 Korint 11. Det ordinances. Her stender det mitt annet om herrens bor, hvordan det skal genga fyrir seg. Heter ikke en fyrskipan, heter en bo. At kvinner skulle halda munn og I kyrkjene. De må ikke lov til å tale. Jeg fortalte jo omyndelig vel. Det har vi lengst an fæta kvui. Det for alltid ut I kok, hvis det er stora. Det bøyen ikke herran, ja. Men nekar mævur veri evitande, let han veri evitande. To hova veri evitande, to te. Vi som vita betre, vi bytja Guds år. Vi bytja Guds år. Fyrir Timotheus, og halda øvinslega fast ved Guds år. Gjeva 2 falsk fløyt fyrir kvetsen heimren sigur. Fyrir Timotheus
2, og et parallelt stikje til det stikje som vi akkurat løser. 4 Timotheus 2 fra 11. Læt kvinnuna læra og i kvirre vi allar i undergivne, men lov vi ikke kvinno et fralæra. Hva tåser han om? La kvinnuna læra vi allar i undergivne. At det i møynihøyden. Lov vi ikke kvinno et fralæra. Fralæra hver? I suffer not a woman to teach. Hver? Og i kyrkjene, sjåvande. Lov vi ikke kvinno et fralæra. Edla at tilrena mynduløyga iver mannen. Det ikke bare henne mannen. Det mannen som holdt, særlig i kyrkjene. Ikke henne ekta mann i heldur, men iverhøver ikke. Ingen kvinna skal standa opp og utøva mynduløyga iver mennene. Det øvut til perversjon. Det god til å skapt mannen som høtte til kvinnene. Altså, jeg lurt ikke etter kvinner. Jo, jeg kan godt ta seg igjen, hun kan godt hava sånne meninger, ja. Men, du vet, hun ikke iver mer. Det hun ikke. Altså, hun gjør meg ikke ordrar. Ikke øyn. Men jeg lov ikke kvinner av fralæra etter at tilrena myndeløg i mannen, men å være kvirre. Å være kvirre, å være still. Kvoi? Ty Adam var fyrst myndavur, sujan Eva. Adam var fyrst myndavur, sujan Eva. Og Adam var ikke tøypavur, men kvinnan verande tøypa var i misgjerine. Kom ivda med å sier dit. Nei, kom ikke ivda. Ikke for en tid av larsta. Jeg tror det båt ikke herran. Og det er ikke ute av periferiene. Det kan det ikke være. Så er det ikke en gang ved en fyrskrift, så er det bare steg her. Det stender ikke som en fyrskrift, det stender som en bå. En bå. Adam var ikke tøypa, men kvinnan verande tøypa var i misgjerine. Du skal han ikke lære. Du skal han ikke fralære, altså. Jo, hun kan lære. Hun kan lærast, men ikke lære. Jeg vil ikke lære til kvinner. Altså, jeg vil ikke lære til Guds ord av kvinner. Jeg sier at de sier, hun er så salva, hun do så vel, hun do nek bedre enn mennene. Hun kan halda munn. Du vet hun kan. Hun lærer ikke med. Ingen kvinner lærer med, ta i Guds ord sier hun skal tia. Sådana Timotheus 2, 8-2. Detta 3. To tess vegna sonen mun, ver sterkur i nøyene som i Kristi Jesu. Og tar loter som du hever lært, når som du hever hørst av mer mittel mengra vittna, hinn som lyte to trufast og mannen til. Det stender også i uttalelse av Bibel og i Viktors av Bibel. Mannen. Paulus sier Lars Timotheus, han skulle lære ære menn som at det var førefyre. Hver i vera skulle førefyre å lære andre øysene. Tar skulle være førefyre å lære andre, disse mennene. Men, nå har vi ikke trovittner. Og i fjorda, til åpenberingen 2, 20. Og i breven til Jesus Kristi, Jøgnen Johannes til kyrkjena i Tuja Turum. Åpenberingen 2:20. Hevast hetta, I heva nekra få loter i møte til av Tuja tu loiverst hese kvinnene Jesubel, som kallar seg sjálva en profetinno. At læra og at tøla. At læra og at tøla. Ta du sier og at, så det 8 ting og et annet ting. Her 2 ting. Det fyrre tinget som Jesus sier i møtdømmen, til at det lovde henne at lære. Det skulle du for det første slett ikke slippe. Guds år har langt nelt her fast. Jeg har langt lyse tro stykker for der, at hun skulle ikke slippe lære. Hatt ikke en gommel
en gammal sigur tradition, lukka som i Israel, hvordan man hugsa, hvordan samfunnet vært ha. Det vil jeg se søvfrøyngene komme og fortelle oss. Vi som trykker Bibelen, og du har lest Bibelen, vi vet det bedre. Det er en båt til Herren. Og ta det nå til, så det en båt til Herren. Og han imot menigheten ut til et tøyre, at jeg løfte Jesu bare lære. Hun skulle slett ikke være sloppen å lære. Jeg lære, og jeg tøla tænere mine til å fremme hårdt om. Drøv hår, altså. Så tog vi 2 bå i Nya testamentet. Det kærløksbåje, som Jesus gav oss når vi skulle elske hverandre, og at konene skulle tia og i menigheten. Gjør så vel. Og øktast er god, de som sier at det kunne være frelst og trygg av Bibelen, så hadde det økta gjøre til et akta henne. Det er økta gjøre til et akta Bibelen. La meg lese andre betrett. 4 Korint 14. Fra 4:30. Lete kvinnor tykkare halda tøgn og kyrkjunum. Tog at det ikke løyft tøymen at tala, men tøymen bøy at vi under luttene som òsne lauen sier. Lauen sier det òsne, men Paulus sier hetta her i brevesøynen til Korint, og det stender i Nya testamentet, så det er noen vers i Bibelen, og at det er bøyen til Herren, og du skuiter av det. Og du spotter det. Og om der vilje lære nekran lot, let her spyrja sønner ekta menn høyma. Ja, det skuiter av det. Jeg vet til skuiter av det, det er planta i tøyarandanon, det er planta i høymenon, og det skulle øydas ved å tale Guds år, og det trykker til slett ikke. Det trykker til slett ikke. Det trykker ikke til at hvert et øyneste øyt år, hvert et øyneste øyt vers og i Bibelen er fra Gode. Og at det er alt evigt, og til alt hans vilje. Det er alt til at han er brøyter. Og hvordan skal man så kunne trykke nøkron? Det er stadigvæk sannhet så som skriver stendur. God valde seg Moses å løye Israelsfolk ut i Egyptalandet. Han skulle legge hender av Josva, og så var jeg frem etter. Så kom daumerne, da var alle menn utan Deborah, da var landet frafallet. Så kom konganer, da var alle menn. Utan da ikke konger vær, ikke mannligt avkom vær, så var en drottning, men annars var konger. Så kom profetene, alle de større profetene er menn, alle de lille profetene er menn. Johannes Døyperen Østene er medvur. Apostlar Lamsens er alle menn. Tar skjei, tar valgte og i gjerningen av apostlene 6 til å standa ut for utbytingen til det fatak. Det var Østene menn. Fralærere i Guds møgnøyder menn, degnar i Guds møgnøyder menn, eldstar i Guds møgnøyder menn, hyrar i Guds møgnøyder menn. Skøyne tykker vi tykker ressa okkar skræpo. De standa ui djevelsens tøyaranda og skøyta av Guds år. Tid stinka. Guds møgne ut i førjun stinkar. Det gjør det. 4 Korint 14, 32. Om nekkar medvur halde seg sjálvan å være en profet eller andlian, let han virkjenne at hør loter som er skrivet til tekkara, ikke bøyene til Paulus, men bøyene til Herranon. Bøyene til Herranon. Jeg vet folk hadde med å være svekan, at ble vi snakke om det her. Jeg lurer ikke etter en kvinne hvis hun skal tale Guds ord. Tidligere kunne lære meg Guds ord. En kvinne lærer meg ikke Guds ord.
Ongen kvinna iver mer i herran. Ongen kvinna pastorer som Ongen. Evan sa hvordan vel han helst doa. Så leser jeg at 4 Timotheus 2, 4 fra 11. La kvinnorna læra og kvirre vi atlar i undergivne. Jeg leser Guds ord for der. Men jeg lov ikke kvinner av fralæra. Ja, så sier du, jeg heter Paulus, han sier, jeg lov ikke kvinner av fralæra. Men hva sier han at her? Han sier at han vet at han bor inn i herran. Jeg har ikke lista for der, for jeg kunne fyrstan, for jeg kunne lottre då. Bor inn i herran. Tog lover han ikke kvinner av fralæra. Paulus har ikke funnet på at her. Etter at tilrenna myndeløg er mannen, men er vi kvirre. Og hver hever han hatt fra? Han hever det fra Guds åre. Tog Adam var først mynda av Sujan Eva. Og hvert, Adam var ikke tøypa av, lokka av, drien, nesadrien, tøltur. Adam var ikke tøypa av. Kvinnan verande tøypa var i misgjerne. Hon var den fyrre til å fatla. Du hinn etter veikare kjere. Det er hun. Det er hun. Gjør så vel.